Det er dessverre mange elever som ikke har det bra på skolen. Det kan være på grund av erting, mobbing, men også andre årsaker. Det kan være på grund av noe som har skjedd, men det går også an å ha det vanskelig uten å vite helt akkurat hvorfor. En kan føle seg oversett, utestengt, eller kanskje det kjennes ut som om det er en rar og vond klump i magen som det ikke er så lett å forklare hvorfor er der. Har noen voksne på skolen sett at du ikke har det så bra? Har du snakket med noen om det? Nå skal jeg fortelle deg om opplæringsloven 9A. Forhåpentligvis klarer skolen å oppdage det hvis du ikke har det bra på skolen. Det er faktisk skolens plikt å følge med og gripe inn. Det er derfor opplæringsloven 9A finnes, for å hjelpe skolene å tenke på dette. Alle som jobber i skolen skal følge med, og dersom noen mistenker at en elev ikke har det bra, skal det reageres og varsles til rektor. Og ofte hjelper dette, heldigvis. Men dessverre ikke alltid. Opplever du at skolehverdagen ikke er trygg og god? Si ifra til foreldrene dine eller andre du stoler på, uansett hva grunnen er. Og så er det viktig at skolen får vite om det. Skolen skal høre på deg og ta deg og dine opplevelser på alvor. Da må skolen undersøke, snakke med deg og foreldrene dine og finne ut hvordan skolen kan hjelpe deg. Men hvis du fortsatt ikke opplever å bli sett eller hørt, er det likevel håp. Da skal du vite at vi hos statsforvalteren finnes. Vår jobb er å passe på at alle skoler gjør sitt beste for at alle elever skal ha et trygt og godt skolemiljø. Noen ganger trenger også skolen hjelp, og da kan statsforvalterne gi gode råd og vise verktøy som skolen kan bruke. Opplever du at skolemiljøet ikke er trygt og godt? 1. Snakk med noen du stoler på. 2. Gi beskjed til skolen. 3. Men hvis skolemiljøet fortsatt ikke har blitt bedre, ta kontakt med oss hos statsforvalteren. Vi er her for deg.